Hei, morgen, god dag, folkens. Dette er Alacho. Hjertelig velkommen tilbake til Modtropolis. Dette er episode 8. I dag tenkte jeg vi skal ta oss og utvide det lille huset vi har begynt på. I forrige episode så møtte vi på The King, som mange av dere påpekte i kommentarfeltet. Men det som er greia er at i dag tenkte jeg vi skal ta oss og slappe litt mer av og bare bygge litt og sånne ting. Men først av alt, før vi begynner med noe som helst, så kan dere se her at jeg har konvertert over de to blokkene av uranium jeg fant, og de tre blokkene av titanium jeg fant. Så det jeg skal gjøre er at jeg skal bruke, hvis jeg har noen sticks et eller annet sted her, kan lage noen sticks, enkelt og greit, og så skal jeg lage, nei, vent forresten, det er ikke sånn man gjør det. Hvor er ironen min? Hvor er ironen min? Det jeg skal vise dere nå er helt sykt, dritkult, absolutt. Det vi gjør er sånn, og om det er den veien, eller om det er den veien, det er ikke den veien, det er det motsatt. Der, the ultimate sword, attack damage 40. Det er sykt. Det er helt sinnssykt. Ametyst, dessverre, men du blir nå pensjonert. Og se på alle de enchantmentene. Sharpness 5, Smite 5, Bane of Arthropods 5, Knockback 3, Looting 3, Unbreaking 3, Fire Aspect 2. Det er helt, helt sinnssykt. Så ja, jeg vet det er flere våpen. Det er blant annet en Ultimate Bow, som jeg kan se her. Ultimate Bow, som er den der. Spørsmålet er om jeg skal lage den nå. Jeg vet ikke om jeg har strings nok til å lage den en gang, sånn at jeg skal være helt ærlig med dere. Det ser relativt dårlig ut. Der har jeg en string, derfor jeg finner litt edderkopper og slakter de etter hvert. Så tar vi det derfra, egentlig. Ja, ok. La oss utvide huset vårt. Fordi det er bare på tide at vi gjør. Så jeg må ha litt sånn, og så må jeg ha litt mer plass innen døren min. Så tenker jeg at jeg tar med en sånn til, da burde vi være relativt safe for videre utviding av huset. Ok. Det jeg tenker er at jeg burde ha en spade, nei, en øks, unnskyld, det går litt fort for seg her. Og så tar jeg ned den siden her. Og så når jeg har tatt ned den siden der, så utvider jeg huset litt bakover, altså mot nord, hvis dere ser på minimappet. Og det samme skal jeg gjøre med å ta ned den veggen her. Sånn at jeg kan utvide den veien. Så da blir det litt flytting av kister og sånne ting, men det var et par stykker som sa, ja, kan du ikke bygge et hus? Og bygge litt bortenfor villageren. Vi skal bygge litt hus bortenfor villageren, men jeg tenker på en måte at jeg er mest gira på å bare bli ferdig med et lite hus midlertidig, og så heller utvide litt et litt større hus etter hvert, finne meg en fjellkjede eller et eller annet sånt som jeg kan bygge i. Sånn. Så bytter jeg ut de takplankene med den her. Ikke fordi den er finere, bare fordi jeg har ekstremt mye mer av den. Så, oi! Ja, briljant. Hallo? Vil det si at, vent da, det er sykt dumt. Ja, da må vi ikke bygge med den. Kan jeg gjøre deg om, da? Det kan jeg. Da bygger vi med deg, da. Sånn. Og så bytter plass med noen ny. Det er mye nytt. Jeg kjenner jeg lærer meg. Det er mye nytt jeg lærer meg når jeg spiller Modtropolis. Det er masse jeg ikke kan. Og det er masse dere garantert kan som jeg ikke kan. Og så blir det litt oppgitt. Men hva er vel en Modtropolis-episode uten at jeg lærer noe nytt? Det er relativt greit å vite. Svar gjerne på det i kommentarfeltet. Hva er en episode Modtropolis uten at jeg lærer noe som helst nytt? Det var da voldsomt. Så veldig den portalen der nede skulle bråke. Hallo, Mr. Portal. Kan ikke du bare være litt stille midlertidig? Så jeg slipper å høre på det bråket ditt hele tiden konstant. For det var mildt sagt irriterende. Sånn, bort med deg. Og så har jeg bare kastet jeg kaster de barley seeds, og så kaster jeg den, sånn, der, good to go. Det er ikke så farlig uansett, fordi vi skal ikke til Nether, i hvert fall ikke i denne episoden, for å si det sånn. Sånn, hvor stort hus skal jeg lage? Jeg tenker at hvis jeg kan lage dit, omtrent, og for da kan jeg lage en sånn liten nedgang i huset mitt, ned til hulene mine, da. Det hadde vært, det er positivt, det er flott. Så kan jeg slå vekk deg, du som er her. Boing! Forsvinner vel den etter hvert. Så ikke så lager jeg meg en saks, og så ødelegger jeg den.
Og så må jeg lage meg en seng, så jeg har et sted og litt sted å holde til i det lille huset mitt. For det er ganske positivt å kunne sove litt fra tid til annen. Skal vi se der. Oi, oi, oi. Så ja, dette blir stort nok hus. Dette blir svært hus. Dette blir veldig stort. Dette blir nesten for stort. Så stort at jeg, ja, det var, ok, det ble, ja, ok, never mind. Vi bare bygger det, og så ser vi hvordan vi kommer oss dit med resten. Jeg har jo masse wood. Jeg kan jo bare hoppe rett inn i brunmaur-dimensjonen for å få meg mer wood. Så det er null stress. Det blir ikke et veldig detaljrikt hus, det her, altså. Det blir på en måte bare et skjulested. Med en mørk side av huset og en lys side av huset. Så ja, jeg vet ikke. Det er planen i hvert fall å lage det bare som et sånt lite hus som jeg bare kan bo i, egentlig. Og oppbevare ting. Men ja, det burde jeg egentlig fortelle. Fordi Joakim, Newberg, har lovet at han skal være med i en litt senere episode. Og hjelpe meg med et lagersystem som heter Applied Energistics. Slik at vi kan lagre alle blokkene våre på rundt to ganger tre. Nei, tre blokker totalt. Og det er nice. Hvis vi slipper å lage gigantisk kistesystem for å oppbevare ting. Sånn. Og sånn. Jeg burde kanskje rydde opp litt her, men det er ikke så farlig. Jeg kan, vet du hva jeg kan gjøre? Jeg kan slenge over og lagre litt ting her. Den må jeg ha. Og sånn. Og den må jeg ha. Da har jeg litt bedre plass. Slik. Det blir et fire blokker høyt hus. Der er den. Og sånn. Jeg har veldig lyst til å prøve ut det sverdet mitt. Skal ta og finne meg en creeper eller noe når det blir en gang det blir natt. Det er ikke så veldig lenge til. Men jeg har dritlyst til å prøve ut det sverdet, og så se hvor mye du kan stå imot din forbanna creeper. Hvor høyt blir det da? Det blir sånn. Et hakk til. Og jeg må jo passe på at det ikke kommer noe bevere heller, for de kutter jo ned hele huset og ødelegger hele huset med en gang. Det er kul motorlyd da. Det er veldig kult. Veldig stilig. Ok, nå begynner det huset å ta form. Så det jeg tenker er at vi bare slenger på et helt fint og flott tak. Flatt tak. Slik at vi kan bare bo inni her. Skal ikke være et fancy hus. Det er ikke et permanent hus, for å si det på den måten. Det blir bare på en måte et midlertidig sted å bo. Et midlertidig bolig. Enkelt og greit. Sånn. Og så lurer jeg på om vi skal ta og tette igjen dette lageret jeg står på. Eller dette lageret jeg står på. Sånn at det blir på en måte like høyt da. Som her. Jeg skal fjerne den der tredumpen også. Det må bare én ting av gangen, folkens. Null problem. Sånn. Og jeg har veldig lyst egentlig til å ta en episode hvor jeg går rundt og bare leter etter sånne dried eggs. For det er så mange forskjellige monstre her. Og jeg har så lyst til å bare teste ut sverdene mine og se egenskaper og sånne ting da. Og se hvor beefy ting er. Se hvor boss vi er i forhold til andre monstre. Og så ser jeg hva andre monstre det faktisk finnes, for det er helt sykt hvor mange forskjellige monstre det er. Nå blir det natt, det er positivt, yes. Jeg liker at det blir natt når jeg har det sverdet jeg har. Hadde ikke jeg noe sånn, jeg tror jeg hadde en hel ametystblokk. Og da kan jeg jo lage en chestplate. For det var mange som kommenterte at ja, du burde lage deg ametystarmor. Fordi ametystarmor er det beste midlertidig, og det tåler nesten alt. Så det er kult, hvis jeg har den ametysten min da. Hallo? Jeg kan ikke søke heller fordi guen er teit, men det går fint. Skal vi se, kan jeg rydde opp her? Gold gravel ore. La jeg den kanskje inn her? Der er den, vet du. Og så inn i project table, crafting station. Hvorfor legger jeg den sånn? Der! Ametyst. Den har vel 15 protect damage, tror jeg. Den synes ikke jeg, men det gjør ikke noe. Jeg er en blaze med solbriller, rett og slett. Ok, skal vi se. Der er den Enderman. Du, Enderman, er mildt sagt død. Nei, det er du ikke. Kom her da. Hvor er du? Der er du. Hei. Død!
Haha, ha, et slag. Og et slag. Fy søren, det her kommer til å være... Det her er baus, altså. Det er sykt baus. Hvor er Mr. Creeper? Der er Mr. Creeper. Bah! Haha, jeg kutta han hodet. Og zombie! Altså, dette her er jo... dette er jo faktisk det... Dette er jo det... De... Iron Golemsene burde hatt når de skulle beskytte, beskytte villagers. Fy søren! Oh my god, for et baus i sverd! Oh, fy søren! Dette var jo OP, som fy. Er det flere endermen her, eller? Ja, endermen er faktisk noe av det jeg trenger. Så de skal jeg få hasen på, skal vi se. Du er en mana creeper. Nå dør du. Sånn, ha det! La oss lage det litt tak jeg lovte. Sånn at vi har et lite hus. Fordi per nå er det bare masse eddekopper som kan komme inn og snike seg inn på oss. Jeg lurer på hvor Benny ble av. Den godeste lille dinosauren jeg lagde for 2 episoder siden. Den har jeg ikke sett på en stund. Jeg lurer på om jeg skal lage en ny igjen. Jeg vet ikke hvor han har blitt av, men jeg har flere egg. Så jeg kan jo lage flere. Det tror jeg skal gjøre når jeg har tatt ferdig den her. Herlighet, jeg mangler... Det er litt dårlig. Jeg ser det er litt dårlig konfigurasjon på de der... Altså, hvordan ting ser ut. Du ser at en del monstre mangler mye av kroppen sin, og en del av kistene sine mangler en del av teksturen sin, og... Det er ikke helt stabilt, men jeg tror det hjelper hvis jeg bare knuser ting. Oi. Slik. En blokk til. Bang! Da er huset vårt ferdig. Hvor er de der extreme torchene mine? Jeg skal i hvert fall sette ned deg, og sette ned deg, og sette ned deg. Sånn, da er det helt sikkert og visst. Og så har jeg en inngang. Nå skal jeg slå vekk deg. Sånn, da har vi jo basically et hus. Så hvis jeg da kan... Ødelegge deg. Fy søren. Jeg vet ikke helt om jeg er så begeistret for den der... Hva heter det? Decapitator. Fordi per nå blir det veldig sånn... jeg ødelegger alt. Så jeg bare tar en der. Jeg mangler av en eller annen grunn underdelen av kista. Men det går fint. Det går helt fint. Jeg skal ta den edderkoppen også som er oppe på taket her. For den var... den ypper. Ypper til bråk. Mr. Edderkopp, hvor er du? Mr. Edderkopp. Oi, der var du. Halla. Kan ikke du bare dø? Og så fikk jeg string. Fantastisk. Da lager jeg den buen også, ja. Jeg vet det er litt bossy å ha disse våpenene her, men vet dere hva, folkens? Jeg har slitt så mye med å få tak i bra våpen, og jeg har vært så redd for å bli drept, og whatever. Så det er helt greit for min del å bruke litt rann, ha litt vær, for en gang skyld, den monstrene burde være fryktet, og ikke motsatt. Så hvis jeg gjør... Jeg kan ikke... Der kunne jeg sette ned. Og så der, og så der. Jesus. Sånn. Og så... Inn i crafting table enda en gang. Hvordan gjør vi det her igjen da? Det er sånn. Og ultimate bow. Kan jeg gjøre sånn? Den kan jeg ikke lage rundt. Åja, ok. Så det er... Det er... Sånn, vet du. Der har jeg det ultimate bow. Oh yeah. Og der er det power 5, flame 3, punch 2 og infinity. Så... Basically, jeg trenger ikke piler. Nei, ikke brenn, ikke brenn, ikke brenn. Vær så snill, ikke brenn. Ikke brenn, please, ikke brenn. Oh my god, ok. Hvor er du? Halla, hvem av oss er best i å skytte piler da? Boing, boing, boing. Fy søren. Oh my god, jeg ble skikkelig glad nå. Oh, fy søren, det her er jo skikkelig overpowered. Boi. Det som er også kult med den her, er at hvis du skyter og treffer riktig, så får du, som du ser, brent eller direkte mat ut av de forskjellige. Skal bare ta og rydde litt vei her, sånn midlertidig. Å, det er rapid fire på den også, vet du. Det er helt synssykt. Oh my god. Å, fy søren. Ja, dette, yes, dette er definitivt min nye bestevenn. Aldri mer redd for zombier, og aldri mer redd for noe som helst. Det blir litt mye da, jeg vet ikke om dere er enige, men det blir jo litt sånn overpowered at jeg har det her. Men vet du hva, jeg kommer ikke til å skifte til en annen våpen før jeg har type noe ekstremt, ekstremt beefy som kan slå det her. Å fy søren. Ja, nei, greit, dere skjønner poenget, jeg skjønner poenget. Hvem var det som skjøt? Du skjøt. Da dør du. Sånn, ha det.
Ok, så. Her er huset mitt. Det lille, fine huset mitt. Jeg skal ta og fikse kisten og sånn. Sånn at vi er klare på det. Sånn. Har jeg kisten inne, tror jeg, nå? Jeg har en kiste. Det er flott. Sånn. Og den må jeg ha. Og deg må jeg ha. Ok. Og så tilbake hit. Og så inn her. Og så boing. Ja, angående det. Så tenkte jeg å lage en quarry. Mest av alt fordi det er veldig kult. Så det blir nok en quarry i neste episode. Hei, slutt og bråk. Oh my god. Det her er jo sykt. Det her er rett og slett sinnssykt. Ok, så gjør sånn. Og så bare legger vi over alt dit. Bortsett fra den. Og ja, jeg vet ikke, jeg er liksom helt himmelslått av den der, den der godeste, fy søren. Helt himmelslått av den godeste og godeste våpen jeg har fått tak i. Det er sykt, det er rett og slett bare helt sykt. Hvor er kista mi? Er det en page? Er det en page? Det er to page. Ja, haha, jeg visste jo det, jeg hadde jo de fra før, lol. Jeg har ikke noe mer kister, er det ikke plass, det er ikke plass til noe, det er plass til deg. Sånn, og så, jeg får mye forskjellige achievements nå da, det er kult. Den er det vi skal ta, det ser på, igjen, jeg skal spåne en sånn, ja, bare ta, har meg tid til å gjøre det. Er det, jeg har ikke noe mer kiste nå, Ancient Giant Snow Golem, ikke noe mer kister, ser det ut sånn. Ikke noe mer plass i kistene mine heller, tror jeg, jo det har jeg, sånn. Knus. Fikk jeg en kiste? Jeg fikk ikke noen kiste, jeg må bare få tak i en kiste. Wow, det er syndsykt mye foran. Oh my god. Ok, få den kista da. Hvor? Der fikk jeg kista. Der fikk jeg to kister. Oh yeah. Dei er plass. Ja, folkens, tusen hjertelig takk for at du har sittet og sett på. Dette har vært Alacho med Modtropolis. Husk at du kan abonnere på kanalen hvis du ikke har gjort det. Husk å kommentere under hvis det var noe du lurt på. Og gjerne like videoen eller legge den i favoritter hvis du har lyst til det. Ellers så kan du følge meg på Facebook og følge meg på Twitter. Og kjøp gjerne t-skjorter hvis du har lyst til det. Alacho out! Ok. Der er snappen. Dere ser den der borte, rett ved lavaen. Den henger faktisk under. Litt sånn spooky, litt skummelt. Hei, du! Får ta deg med den. Det er diamantsedlet mitt. Ja, jeg lader sikkert bli en der.